Hei, folkens. Velkommen til blitt en ny video på kanalen. I dag så skal jeg gi en shoutout til en kanal som heter for Is... Nei, til en kanal som heter for Hvitosen. Da skal jeg ta en titt på kanalen hans. Ja, her er noe skjer da, så spiller Hvitosen Fortnite. Det synes jeg er en veldig bra kanal. Jeg anbefaler å gå og abonner på den. Så sorry hvis dere hører det. Jeg er litt hes. Men jeg er litt skikkelig hes i stemmen i dag. Jeg kommer til å legge link til kanalen her i beskrivelsen på videoen her. Men Hvitosen er i så fall verdt å abonnere på. Som dere har sett så har også Hvitosen at har streams sammen med det siste. Så ja, absolutt verdt å abonner på å se. Så jeg kommer til å legge link til kanalen her i beskrivelsen under videoen. Så takk for at dere så på. Gjerne ta så gå og abonner på Hvitosen hvis dere føler for det. Så takk for at dere så videoen. Så snakkes vi i en annen video, folkens. Ha det bra.